fra lær og sprett, da fjorden møter land. Arvid og Mikael i sykkelen som gjør Trondheimen rundt, en reise så lang. Pedalene snurrer til morgengryets sang, og veien snor seg, toppene så høye under den norske midnattshimmel. Og det hvit som sviktet ved Beitostølens topp. Ja, ja. Da går fjorden. Får du fortsette alene? Jeg gjør det. Ja. Skal jeg sjåføre på selskap? Fint vær da. Ja. Fortsatt. 8 grader. 8 grader, ja. Men vi kan fortsette galant i opp. Gjennom regn og kulde, gjennom vind. Kattet fjellene, syklet gjennom natten. Arvids styrke svant. Nå var det jeg blir så forbannet trøtt. Trøtt? Ja. Du har sovet trøtt, eller? Ja. Ok. Jeg forbannet meg på. Hæ? Jeg forbannet meg på. Prøv å ta det igjen. Hvordan er det? Ja, helt jævlig. Ja, jeg så det. Jeg var sjangløs så faen med folk nede over der, jo. Jeg kom til å blåse veien her foran oss. Ja, det blåste kraftig ned, jeg var. Ja, jeg så det. Vi lå bak her nede over der i 75. Det var litt sånn borte ved veien. Det så litt skummelt ut, jo det. Nå er det verste over av nede over bak her. Ja. Ja, det er vel 7 pluss og sol, så nå kommer temperaturen seg litt etter det. Ja, det gjør det, men jeg er ikke så jævlig trøtt. Men Skal du ha noe battery eller noe sånt, eller? Hæ? Skal du ha noe battery eller noe sånt? Nei. Jeg har noe, men Nei, jeg får bare prøve meg litt til. Ja, våkne. Det er jo morgen nå. Jeg får tid til å våkne. Ja. Nei, men jeg trøtte jeg. Skikkelig også. Ja, det er bra. Hva sier du til det da? Du trøtte du også? Neida. Ikke noe lenger. Det var et selskap nå, vet du. Det var bare et klapp som vi gjør ting til vi står. Det er jo sånn som slår med andre sånn. Ja, det går fint. Jeg klarer å se. Nei. Nei, nå Du får bare prøve, så ned til Randsverk, tror jeg. Ja, jeg kjører på 3 mil til Randsverk. Så det går noe time og halvannen i alle fall, da. Ja, men en time. Jeg tror jeg må bare gjøre det. Ja, vi stopper før det, eller? Så kommer du inn. Jeg kjører på. Ok. Men vi kan sykle videre til dagen, og veien snor seg. Er du klar for siste? Ja, nå er det siste eksempel. Siste bakke. Siste to siste bakke. Ikke det to lange nå? Ja, det er litt en liten dal, og så er det opp en liten fjell, og så er det ned en liten fjell. Ta det som det kommer. Ja, en bakke på gangen. Takk, guys. Gjennom vindens bit, de kattet fjellene syklet gjennom natten. Arvids styrke svant, hans bein ga etter.
Men Mikael syklet videre til daggry. Og veien snor seg, toppene så... Går det bra? Det går bra. Vi heimer til midnatt. Midnatt? Nei. Da skal jeg bare oppe her og se de sykler der, og se det litt til. Ja, jeg ser det. Det er jo helt jævlig. Ja, det er ikke så sagt at det er vann da. Nei, men det... Kommer du opp der, så er det så å si mål, da er det bare... Ja. Ja, det er ikke... Jeg skal få sykle når jeg kommer til en kjent med det. Ja, men det... Det er ikke så mye kvile oppover nå, da. Nå er det... Ja, jeg ser det i beina. Det er sånn, det er ikke så bratt, men det er ikke flatt heller. Nei, jeg ser det. Ja, det er flere som går. Det er ikke den eneste. Jeg vet ikke hvem er han som går der, han har gått mye. Ja, det er foran deg som har gått en del år. Så jeg gikk nemlig, så det skal jeg gjøre, jeg går også. Trenger du noe, eller? Nei. Bør du bare... Det er gud. Hæ? Det er ganske gud. Ok, men det er bra. Vi kjører opp til Sogne utover. Sognefjell sitter vi da. Ja, jeg gjør det. Ja, den er god. Den er grei. Ha god tid videre. Takk skal du ha. Yes. Oi. Dere. Takk. Føles bra? Ingen lyft og formutningene, og så sier jeg ikke at det er ok. Ja, jeg er imponert, altså. Jeg trodde du skulle gi for lege, sier jeg. Nei, ja, jeg går. Ingen lyft. Nei, jeg går. Det er veldig bra. Jeg burde gjette det, men jeg sier nei. Nei, nei, nei. Så... Nei, det var godt å få noen vafler nå, da. Ja. Er det kaffe også, eller? Det er kaffe, det er det. Men ellers går det bra. Er du klar? Ja. Ja. Det var ikke så mye kaffe. Nei, men det... Men så går det bra. Det går bra. Skulle du få do da, ja? Ja. Og i mål der på 10.26.10.15. Gratulerer! Fra dype daler til høye topper, Mikos møtte seiret alt. Med vanil møtte han sikt. I Sogndals lys kom nær. Mikos triumf, målstreken nått. Are vi de om, fortsatt sammen. En reise av venner, gjennom natt og dag. Jotunheimens test, for alltid vil de bli.